Allais, da var det tid for ny bli med på hele turen episode, episode 8. I denne episoden så går turen tilbake til Kvitingen i Samnanger, der vi også var i episode 5 og 6. Kvandalsvatnet jo i nærheten av Kvitingen. Så nok en tur i området der. Jeg skal ta og vise litt på kartet hvor denne turen går. En del av de første episoderne mine i Bli med på hele turen-serien, de fra Samnanger. Da altså heimkommunen min. For alle de som ikke vet hvor Samnanger så det altså her. Og da blir det enklest å vise Bergen by som ligger her i forhold. I indrene her så det jeg busatt nå. Og det tar cirka 40-45 minutter fra Bergen til Samnanger. Jeg vokst opp med fjorden her. Helt nede med fjorden. Derav kanskje min store interesse for fiske. Så når en skal fiske i Kvitingen da, så kjører en forbi Samnanger. En kjører gjennom tunnelen her. Kjem ned, ikke til Tysse, men med avkjørsel ned til Tysse. Fortsetter videre forbi Frølandsvatnet. Og så tar en av her, når en skal opp til Kvitingen. Om du vil gå på Antons kulturhistoriske senter, så kjør på. Det også en mulighet. Men i hvert fall, når du skal til Kvitingen, så tar du av her. Og så følger du veien opp. Jeg skal ikke vise alt her, men du ender i hvert fall opp med Kvitingsvatnet her. Så kan du følge veien enda lengre opp, som dere har sett på filmene mine at jeg gjør. Og så parkerer vi... Hvor i all verden endte vi opp nå? Her parkerer vi. Så i dag er planen å gå ned her. Og inn her. Så skal vi gå forbi dette strømanlegget her. Så skal vi følge veien innover sånn. Ja, der, riktig nok. Opp her. Der vi kommer ned til... Ja, vi skal ikke ned til matsekken, vi skal forbi matsekken. Så det kaller seg. Her Nettstad Sotabotsvatnet. Som vi fisket i siste gang. I denne filmen så tar vi også en tur ned om der. På slutten. Men det da disse to vattene her. Som vi skal utforske i dag. Og jeg hadde, jeg hadde et hårete mål. Om å komme meg opp her også. Til Røyrfjellstjørna. Og ikke nok med det. Jeg hadde også... Der skjedde det altså ikke skulle skje. Men jeg hadde også et hårete mål om å komme ned til Kråketjørnet her. Fra Reifjellstjørnet. Da går jeg ned sånn. Mens her disse tjørnene som jeg skal fiske i. Når det sagt, jeg kom meg opp her til slutt. Og jeg kunne ha kommet meg opp til vattnet her. Og jeg kunne nok også ha kommet meg ned her. Og gått ned igjen her, og pekkreftet inn igjen til demningen her. Som jeg igjen... Og da kunne jeg igjen gått ned veien her langs disse vattene jeg var i episode 6... Nei, episode 5. Og igjen gått ned hele veien som jeg syklet sist, eller i denne episoden, ned. Da hadde vært en mulighet, men da hadde hele dagen gått til going. Da hadde ikke blitt mye fisking da.
Så i denne episoden så parkerer jeg rett og slett her. Går inn her, ned her, over her, bortover her. Og så klarer jeg å gå feil her. Faktisk, så jeg må gå litt tilbake her, og så opp. Så kommer jeg vel opp her en plass. Så sjekker jeg ut disse to vattene her. Før jeg da går ned igjen. Og fisker litt i disse to vattene her. Og avslutter med å gå tilbake samme veien ned til bilen. Kom til Kvitingen. Det ser litt verre ut enn hva jeg hadde håpet da. Vi skal komme oss inn der til det strømanlegget. Gå forbi da. Opp på toppen der, og så skal vi prøve å komme oss inn i den lille hukken der. Og så ned bak der så er kjørnene. Og så skal vi prøve å komme oss opp på toppen der. Og så ligger dette andre vattnet her en plass. Så det er jo, og da er vi oppe på nesten 900 meters høyde. Det er en ca. 100 meter stigning herifra opp der. Ser ikke sånn ut nå, men da er det, så det er veldig bratt hele veien egentlig. Men vi får bare pakke tingene og så kommer oss og går og se hvordan det går dette her. For de som så forrige film fra Kvitingen. Husker dere bommen? Ja, den er åpen i dag. Men i dag skal jeg ta av nesten med en gang. Så det har ikke noe for seg å kjøre oppover. Men
Det var en så det var egentlig flere. Så kom med tilbakemelding angående den bommen. Og da var det sånn at hvis den åpen, så var det bare å kjøre. Hadde noe med at de ventet på en ny lås og noe greie. Så hvis bommen åpen, så skal det bare være å kjøre opp. Helt trygt, uten å komme ned igjen til stengt. Så da vet vi nå da. Det er bra. Nå skal vi prøve, i hvert fall. Jeg har prøvd å finne den raskeste rute opp til kjørnene. Så jeg tenkte jeg skulle prøve å gå først ned til høyre her. Ikke følge veien videre oppover her, men først til høyre. Da kommer vi ned til et sånt... Hva heter det da? Strømanlegg. Så... Da må vi jo bare prøve å gå forbi da. Mye skog og drit, men... vi klarer det vel kanskje? Så... skal vi gå... Strømanlegget der. Vi ser om det går an å gå ved siden av her, og så bort til denne matsekken, og så rett opp borti her. For å si det sånn, det er ikke kaldt. Så det blir varmt å gå i dag. Men vi får se hvordan det ser ut nedi her. Da har vi kommet her. Det jeg lurte på nå er her strømanlegget, om jeg skulle gått den veien forbi. Eller om det rett og slett går an å gå denne veien her. Vi får bare se. Det ser ut som det skal gå. Helt greit. Ja, ja. Da vet vi det også. Det var ikke verre enn dette her. Ja, ja. Greit med alt en vet. Det er liv i de der. Tatt en liten fing bort på, så hadde jeg våknet. Neida. Nå får jeg rett og slett se litt på kartet igjen, tror jeg, for jeg lurer rett og slett på om jeg bare skal gå rett over her. Jeg må se litt. Ja. Da går en bekk langs her. Opp der, så jeg tror jeg bare følger den litt oppover, og så går jeg rett opp der. Da tror jeg må være det korteste. Og så ser jeg jo nå at her hadde det vært god plass til å parkere også, egentlig, men det er ikke sikkert jeg liker det, disse mannene eller damene. Ser nesten ut som det har gått folk her før. Nei, det er vel helst dyr. Det er ikke direkte sti jeg går i dag. I dag er det egentlig bare om å gjøre og prøve å finne en helt ok plass der terrenget er greit å gå i. Så det er vel kanskje ikke en, hva skal jeg si, det er vel kanskje ikke en sti en kan anbefale.
på denne turen. Det bare om å gjøre og ja, se litt på kartet og lete seg frem til å finne den beste I hermetegn. Og korteste rute opp. Så det vel også tvilsomt at du traff på foran folk. Og det noe helt greit også. Sånn, får vi gå opp her. Ser ut som jeg har lest kartet ganske greit I hvert fall på forhånd. Strømanlegget der. Stigende flat mark innover her. Føler et lite sånn steintråkk opp her. Så har jeg følt litt dyretråkk også. Bare for å prøve å finne den beste veien hyppigst hele tiden. Så nå har vi kommet opp her. Og så var hele tiden planen å komme I enden av denne steinmuren her. Eller fjellberget, om du vil. Så da vi på ganske rett vei. Så får vi se hva som venter oss her oppe. Når vi begynner å nærme oss denne mektige matsekken. Så han heter. Han bak her fremme. Da har vi følt veien ned her. Og kommet oss opp på topp. Første ja, bakketoppen, eller hva skal jeg si. Her nede Kvitingsvatnet. Kraftig neddemt. Pleier å være vann opp her til. Jeg ser dere sikkert bedre når det blir litt større skjerm på dette her. Jeg ser det nesten ikke selv her. Men I hvert fall kraftig neddemt. Matsekken. Oi. Og så skal jeg nettere opp kartet litt igjen og se hvor det best å gå. Nå, når vi skal oppover her. Disse vattnene tror jeg da ligger bak der, så vi må vel kanskje gå litt sånn I siksak oppover, men det er kraftige faen, hva heter det da? Bratt terreng, ja oppover, så vi må rett og slett følge med litt hele tiden på hvor vi går, så vi ikke må gå så mye omveier hele tiden. Her Nettstad Sotabotsvatnet, så jeg avsluttet med på forrige film fra Kvitingen. Så nå jeg litt usikker på hvor jeg kommer ned igjen I dag. Dette kråkakjørene som ligger langt av gårde borte ved der. Da lurer jeg på om jeg skal sette litt på vent. Og så heller være fornøyd med kjørnene. Nå stod det helt stilt. Dette andre vattnet oppi her. Og så kanskje jeg vet ikke hvor vi skal komme oss ned igjen I dag. Om vi rett og slett skal gå ned igjen med demningen der borte, eller om vi bare skal gå ned igjen samme vei. Og så prøve litt her nede I Nettstad Sotabotsvatnet på veien ned igjen da. Da får vi noe ta så det kommer. Det ikke sikkert vi kommer oss opp der en gang på toppen, men vi får prøve. Der var det faktisk et veldig bra vak midt på vattnet. Da ser jeg nok ikke på filmen.
Jeg lurer på om jeg vet ikke om jeg klarer å gå forbi der. I hvert fall ikke på vei hjem igjen hvis jeg ender opp her. Uten å hive snøret ut i, da må jeg nesten. Nei, men jeg får se. En liten svipptur bort her, bare for å se litt på Kvitingsvatnet fra denne vinkelen, denne siden. Tøft. Tøft, tøft. Den svippturen det var kult å se, men du får svi litt for deg når du skal tilbake, for terrenget opp til kjørnene, det er litt sånn som dere ser her nå. Det er ikke alt for mange plasser der går an å komme seg opp. Så, men dette var noe bevisst da. Men så er det en bru her borte, og så er det et kratt her, så noen muligheter er det, men ja. Jeg tror jeg velger bruet. Går da høydemeter for høydemeter her, og så har jeg kommet inn på noe som ser ut som Varda. Der er jeg nok. Så det kan hende jeg lurer meg selv nå, men jeg regner jo med at både bruet og dette som ser ut som sånne små steinvarder har en misjon da. Jeg har aldri gått her før, så dette blir egentlig bare vill gjetning. Kan jo også si at jeg egentlig følger disse her strømledningene. Det er jo en måte å se ruta si på. Her også ser det ut som det er en varde der oppe. Så vi får tro at jeg er på riktig vei til disse tjørnene. Nå er Kvitingen rett frem der. Så nå ser jeg rett ned på Kvitingen. Bilen står parkert der. Så nå har jeg egentlig gått der, ned her og så bort her. I luftlinjer så er det ikke så langt, men det er tungt, og det er opp og ned, og det er sånne fjellberg overalt, så du må hele tiden tenke og se hvor det er best å gå. Så nå får vi se etter hvert når vi kommer litt opp i høyden her, hvordan det ser ut.
Nå så jeg ikke flere varder heller, så. Men jeg får bare prøve opp her. Nå kommer det varder til varder bortover her. Egentlig lang strøm. Strømledningene hele veien bort her. Så det ser ut som det er de du skal følge, altså. Og ikke minst når du ser alternativet her. Så vil det jo da også tilsige, oi, tilsige at dette her er korrekt vei. Nå lurer jeg på. Oi, om jeg rett og slett straks er fremme. Jeg har prøvd å se litt på kartet nå, og det er ikke noe andre småvatten som er allikevel så stort som det der. Så da tror jeg er det ene kjørende, og så hvis ikke jeg tar helt riv ruskende gale nå, feil, så skal det andre større være bak haugen der. Det må det være. Vi får se. Da har vi kommet på siden av dette vattnet. Minsta. Det er nødt å være det minste av de to kjørnende vattnene. Skal jeg være helt ærlig, så tror jeg ikke det er fisk her. I dette. Det ser rett og slett litt tvilsomt ut. Da tror jeg sjansen er større for at noen har satt ut fisk i dette vattnet som forhåpentligvis er bak her. Eller så er det, ja, arbeid å gjøre. Ikke dette i hvert fall, så nå begynner jeg å bli litt sånn tvilsom. Kanskje jeg er på en helt annen. Jeg har ikke en dekning, det er da som er problemet, så jeg må bare gå litt ut fra det jeg har screenshotter og sånn på forhånd. Men nå ble jeg faktisk litt tvilsom her. Det ser jo ikke ut som det er noe vatten her i. Fuck! Skal jeg høyere opp, altså? Skal jeg helt opp der? Er de så høyt oppe? Oi. Da må de faktisk være nå, for det er de to kjørnevattene, de ligger helt inntil hverandre. Så dette her tror jeg rett og slett er en sti, for her er det varde også. Så det er rett og slett en sti fra Kvitingen og ned til der som jeg har vært i en annen episode. Nemlig Kvandalsvatnet. Så da, kara, bommer vi. Nå skal vi rett og slett enda høyere opp. Jeg trodde jeg var i riktig høyde, men der tok jeg helt feil. Når det er sagt, så ser jeg at vatten der inne så ligger også litt usikker på navnet på det, men jeg har sett det på kartet før da. Nei, da er spørsmålet rett og slett om jeg skal prøve å gå inn i skauen og
forhåpentligvis på skrått oppover her. Eller om vi skal gå helt tilbake og så opp et djup bak der. Uff, dette var bare det. Nei, jeg får ta av kamera og tenke litt. Nå har vi kommet oss litt grann høyere opp. Nå er planen å prøve å komme seg opp på skrått der. Det er kanskje disse to vattnene her, er kanskje de jeg har strevd mest med å komme meg til. For det er rett og slett ekstremt vanskelig å finne ut hvor en skal gå. Nå ser du her. Her er det rett ned. Så du må hele tiden finne sånne... Jeg ser det ikke på kamera nå, men du må hele tiden finne sånne små... Sånne små, hva skal jeg si... Stier, eller... Vi får prøve å komme oss opp her. Jeg begynner å... Ser ut som det skal gå her, men... Dette kråketjørnet da har jeg lagt fra meg for lenge siden, og da blir ikke i dag. Da får vi ta på en egen film. Ser ut som det skal gå i, på en måte opp her, men... Ja. Så får vi se om vi kommer oss opp til toppen også i hele tatt. Der også er det jo... 100 meter i 100 høydemeter i forskjell. Og det er vel mye av det samme terrenget som her. Så det er... Jeg begynner jo nesten å tyde på at det i hele tatt kan være fisk her også. At folk har tatt seg bryet med å gå opp her og sette ut fisk. Men det er jo ofte også da det er spennende å legge inn en innsats for å komme seg til disse vattene også. Da kan du få deg en overraskelse. Helsingen spinner. Fy faen, altså. Jeg tror jeg har bestemt meg. Jeg tror jeg har bestemt meg for at det blir med disse tjørnene i dag. 100 høydemeter til opp. Nå etterpå da frister jeg ikke veldig, altså. Over her nå så skal vi forhåpentligvis begynne å se antydninger til noe. Ja, det er det jævligaste jeg har vært med på, tror jeg. Jeg var sånn fra å snu. Men det verste nå er å egentlig finne en vei ned igjen. Enten finne den jeg gikk opp, eller finne en annen, men da... Det blir ikke lett, altså, for det er veldig mye rett ned. Så der var jeg rett og slett. Egentlig bare et par sekunder fra å gi meg. Men jeg fant meg litt av striper der jeg kunne gå. Så hvis ikke, og da skal jeg jo si at jeg har jo enda ikke funnet vattnet, men nå skal det
forhåpentligvis være bak her. Begge to. Kom og se. Nå er jeg like spent som dere. Nå er vi oppe i rundt den 800 meter. Gud hjelpe meg. Her har vi. Her har vi det med kave for. Litt vatten. Dette er vel. Dette er det største, og så ser jeg det minste bak der. Det er ganske bra med vind. Så ja, jeg er litt usikker på packkraft. Om jeg skal fyre den opp eller hva jeg skal, men så har vi vattnet som jeg endelig husker navnet på igjen. Røyfjellstjørna. Da er det 100 høydemeter. Da må det være mer enn det også. For det er oppe på toppen der. Men ja, jeg ser jo terrenget, det er på film her, så ser det sikkert ut så det kan gå, men det er bratt altså. Og det er noe med å tenke, ja, hva skal jeg si, tenke sikkerhet og tenke fornuftig. Jeg skal jo faktisk komme meg ned igjen herifra også. Det går jo an å prøve å gå borte ved der, men det er jo dumt å ta sjanser på det og bruke tid på det også. Så det klokka går, og jeg skal nå fiske her litt. Og så jeg vet ikke altså. Jeg er veldig usikker på om jeg. Men jeg føler litt på at det er nå eller aldri da, hvis jeg skal opp på toppen. Men akkurat nå så tenker jeg at ja, kanskje det lureste i dag rett og slett er å bare sjekke ut disse to vattene her. Og heller sette av godt med tid til å finne en, ja, grei vei ned igjen. I verste fall må jeg gå den samme, men det er i hvert fall et spennende vatten. Ingen tvil om det. Om det er fisk, da aner jeg ikke. Det er jo godt mulig det er noen andre galninger som går opp her og har satt ute i noe. Og det er selvfølgelig mulig de har gått opp fra Kvandalen og nedi der. At det er en lettere, finere vei derifra, det er jo selvfølgelig en mulighet, men ja, jeg vet ikke. Men jeg må jo i hvert fall si at det frister selvfølgelig å gå opp der også, men og det er litt nå eller aldri, føler jeg, men det er krevende, altså. Jeg så tenkte jeg skulle komme meg til Kråketjørn også. Det er rart hvor fint alt ser ut på kart, og hvor lett det ser ut på kart, egentlig. Men når du kommer ut i terrenget og ser det med egne øyne, da er det helt noe annet. Så jeg tror rett og slett vi
bruke den tiden vi har i dag til disse to kjørnene, og så får vi faktisk litt tid til å fiske og ikke bare gå, prate, filme. Det er noe med det også. Nå går vi så å si inn i vattnet her. Dette er det minste av de to. Fikk jeg faktisk dekning også. Spennende dette her også. Da jeg lurer på noe etterpå, nå ble det mye preiking her, men bare gå bort der og så bare se ned mot Kvitingen og disse sotabåtsvattnene. Om jeg er jæklig heldig å finne en plass der jeg bare kan gå rett ned. Eller ikke rett ned, men ganske rett ned da. I stedet for dette tullet på vei opp. Nei, vi får bare prøve. Jeg tror vi begynner med noe kast her, og så ser vi. Ja, her var ikke mye fisk. Her var ikke mye fisk, dere. Kan dere vise meg en lur vei ned? Hæ? Er det fisk i det nederste vattnet, vet dere da? Nei, foreløpig så er det dødt her, altså. Jeg tror ikke det er noen som har vært og satt fisk ut her. I dette øverste. Jeg tror rett og slett vi skal gå ned til det nederste og heller prøve der litt. Jeg tror ikke det er noen fisk her. Bare sauer. Jeg tror ikke det er noe, ass. Helt sikkert ingen som har sett ut noe her. Det var det jeg regnet med også. Så det er egentlig ikke overraskende i hele tatt. Det er nett som forventer. Men du vet jo aldri, sant? Plutselig kunne det banka på en svær kubbe her. Og da kan jo være han er her også.
men at jeg ikke han vil bite, men det tviler jeg veldig på. Så akkurat det jeg har tenkt nå er at vi gir oss her i det Vetlavatnet her, Vetlatjørnet, og så går vi ned til det større. Så prøver vi litt der. Eller vi prøver en del der selvfølgelig. Og så, når vi er ferdige med det, da begynner vi rett og slett på å nedreve turen igjen. Og da har jeg et håp om å prøve å finne en lettere vei ned, og så prøve litt i Nedstad Sotabotsvatnet, for da vet jeg nå i hvert fall at det er fisk, og det er noe litt kjekt å få fisk også. Dette fisket i disse tjørnene her, det er egentlig ikke... Jeg ser mer på det som en utforskningstur enn en fisketur. For at det er fisk her da... Jeg har mine tvil om det altså. Men selvfølgelig, det er jo fisk nede i Kvandalsvatnet, og det er jo ikke så langt nedi her. Så det kan jo være en galning som har funnet en lettere vei opp enn meg. Og sette ut noe fisk der nede. Det er selvfølgelig mulig. Men her i dette vetlet her, så fisker jeg rett og slett i et fisketomt vatten, tror jeg. Og det er jo... Det er jo ikke så mye vits i. Så nå går vi rett og slett videre, før klokka går ifra oss her, og så... Prøver vi der nede litt, og så begynner vi på heimaturen. Da vurderer jeg å gå opp der. Som sagt, å se litt ned mot Kvitingen og nedover der. Kanskje det er, jeg vet ikke. Mest sannsynlig er det ikke noen vei nedover der, så da må jeg sikkert gå tilbake her igjen og finne samme vei ned. Eventuelt kunne jeg gått opp her og inne ved fjellet og så kommet ned igjen til demningen med Holmavatnet der, men, eller Svartavatnet, men det er jo nesten, eller ikke nesten, det er nok enda lengre da. Litt lettere, men mye lengre. Så det er vel ikke så mye lettere heller kanskje, men det er flatere og bedre. Du slipper disse her bratte terrengene. Mye preiking i denne filmen. Men det er rett og slett fordi det er rett og slett en utforskningstur til disse to kjørene her. Så hadde jeg en tanke som sagt om å komme opp til Rødfjellskjørene også på toppen der oppe, men da legger jeg fra meg. Rett og slett, da legger jeg fra meg. Men ikke det er fisk her heller, så tror ikke jeg det er fisk der oppe heller, så da er det bedre å bruke litt tid ned i, eller rett og slett komme seg ned igjen og bruke litt tid ned i den nederste Sotabotsvatnet før en gir seg for i dag. Nei, vi får pakke sammen og komme oss ned til det andre vattnet. Det er jo mye større dette her. Som dere ser, det er jo gigantisk i forhold. Dette er jo et vatten. I forhold til det andre, det er jo bare et tjørn. Der kastet jeg over så å si hele vattnet. Så da... Ser det seg jo selv når en ser dette her, at her er det vel kanskje litt større sjanse for fisk, men ja, hvem vet. Skulle jeg satt fisk ut her selv, så hadde jeg noe mye, eller da hadde jeg noe selvfølgelig satt ut her og ikke i det, og
vattnet oppe her, så... Vi får ta noen kast og prøve litt, og... Jeg tror ikke jeg gidder å blåse opp ekreften og fare ut på her, for det er ekstremt med vind i dag. Det slår jo aldri feil på mine turer. Så jeg tror det er bedre å bare gå litt langs land og kaste enn å kave seg ut i en båt som bare kommer til å drive og drive og drive. Nei, vi får prøve. Vi har holdt på ja, litt over en time i dette vattnet her. Og ja, det virker rett og slett ikke så det er noe liv her. Mest sannsynlig så er det sikkert ikke sluppet ut fisk her, og da er det jo fisketomt, selvfølgelig. Skal jo ikke si det for sikkert, selv om ikke jeg får fisk, men... jeg regner jo med det hadde bete et eller annet, i hvert fall, på den tiden. Ikke var det i vattnet over heller, så... Spørsmålet er om disse to vattnene rett og slett er fisketomme og ikke satt ut fisk i. Men, da var jeg også forberedt på. Det var litt av spenningen med dette her i dag. Det er jo fisk i så å si de fleste vattene rundt om i området her, så... Men dette her var jo litt sånn krevende å komme seg til, da. Så nå tenker jeg egentlig at jeg tar et par kast til, og så... har jeg jo begynt å lure litt på om jeg bare skal ta samme veien ned igjen. Så lenge jeg kommer ned av det brotta partiet, så kommer jeg ned igjen der som Vardan er, og så kommer jeg ned igjen til brua, forhåpentligvis. Og da er jeg nede med den neste Sotabåtsvatnet. Der var det litt mer vindstil også, hvis ikke jeg husker helt feil. Så da kan jeg kanskje ta pekkreften ut på der og prøve litt før jeg gir meg i dag. Det er ikke så veldig mye mer å stå her etter nå, føler jeg. Nå har jeg fått utforska og sett litt av vattnet. Og det virker dødt her. Men selvfølgelig, hvis det er andre som har erfaring fra enten disse vattnet eller dette vattnet her oppe som jeg ikke tar i dag, Rørfjellstjørna, så må de veldig gjerne gi meg en lyd i innboksen. Det er alltid spennende å utveksle erfaringer med spesielt vann som er litt vanskelig å komme seg til, da. Så ja, et par kast til, og så begynner vi på turen ned igjen.
Ja. Da var de kasten da. Virker dødt i begge vattene. Som sagt. Nå har jeg holdt på her i ja, to og en halv time. Så det er egentlig helt så forventet, egentlig. Jeg hadde egentlig ikke forventet noe annet, for jeg tror ikke da at noen har gått opp her og satt ut fisk. Da hadde jeg egentlig ikke forventet. Men det kan jo selvfølgelig være her, selv om ikke jeg har fått noe. Men nå gidder ikke jeg mer i hvert fall. Så nå får jeg finne veien ned igjen. En eller annen vei ned igjen, og så har jeg lyst til å prøve litt i det neste sotabåtsvattnet hvis jeg får tid til det. Vi får se hvor lang tid det tar ned igjen. Opp her så brukte jeg 1 time og 50 minutter. Men da er det med filming og litt sånn forskjellig, så halvannen time bruker du vel kanskje. Alt etter hvor du går og hva ruta du finner deg. Så ja. Men nå legger jeg rett og slett kamera i sekken, og så for her trenger jeg armer og bein ledig. Ja. Dere så veien opp. Så det var ikke helt optimale greier. Så snakkes vi når vi er nede igjen med sotabåtsvatnet. Hvis ikke jeg er på Haukeland da. Da var vi nede igjen. Med sotabåtsvatnet. Nettstad. Gikk faktisk overraskende bra. Jeg gikk så å si fotsporene jeg hadde opp. Så jeg brukte bare knappe timer ned igjen her faktisk. Nå står jeg egentlig og lurer på om jeg skal ta pekkreften, eller om jeg skal gå langs land her. Og bort til Vetlebekken, eller utløpet fra vattnet over der. Jeg lurer på om jeg skal gjøre det, for det er, av og til er det sånne kraftige vindkast, og da er det ikke noe å være ute i båt dette. Så jeg lurer på om jeg skal prøve først å bare gå langs land, og så kan det hende vi blåser opp pekkreften etter hvert. Nei, vi prøver her å gå langs land først, tenker jeg. Litt grunt innerst her. Ja, der var jeg faktisk i bunn, så bommet litt med den spotten her. Her er det bare skit på nå. Jeg bommet med den spotten. Gå litt lengre bort. Nå har jeg begynt å gå litt langs vattnet her. Og jeg har aldri vært på denne siden av vattnet før. Da jeg ser jeg at det er ganske grunt. I hvert fall frem til dette treet her. Altså her nå kan vi kanskje prøve å ta noe kast. Nå må vi nesten gå ned her, for det er sånn kratt her også. Ja, jeg tror vi tar noe kast her nede. Her var det litt djupere.
denne siden så er det jæklig grunt altså. Får skit på nesten hvert kast. Jeg tror det er mye, eller mye, men det er i hvert fall djupere på hans siden her. Så nå tror jeg rett og slett jeg fyrer opp ekkreften. Når jeg først har dratt på den i hele dag, så... Ja, jeg tror jeg gjør det. Da var vi ut på. Får vi se om dette hjelper. Det er grunt her. Så vi får prøve å komme oss litt bort over her. Kaste litt innover der. Se om det er noe liv der i dag. Det er faktisk helt sinnssykt hvor grunt det er. Nå er jeg midt ut på vattnet og... Se. Der er åren nedi. Jækla vind. Der. Jeg ante ikke at det var så grunt her. Ikke rart jeg får skit på. Det er nesten så ikke det er... Skulle til å si vits i, men... Det er jo fisk her, men... Jeg får bare prøve å kaste inn mot. Land. Der. Jeg er ikke i bunn foreløpig, men... Jeg visste ikke helt fiskelykke dagen min i dag. Jeg har skit på. Jeg har visst skit på. Nå har jeg nett passert midten av vattnet her. Og da ble det plutselig djupt. Det ser i hvert fall sånn ut. Men så kom det selvfølgelig vind nok. Så jeg blir jo bare drivende tilbake der jeg kom fra. Men... det er sånne vindkast som kommer. Så det er nå heldigvis ikke hele tiden. Jeg roer det seg litt. Kast. Ser hvor båten beveger seg her. Det er ikke lett. Kom igjen da. Jeg må få en fisk i dag før jeg gjør meg. Der, nei, der ja. Han var på. Nei, han var på i hvert fall. Prøv meg igjen her.
Nei. Jo, der var han. Nei. Her gikk han. Kom igjen. Forbasker det bølger, så bare... Eller vind. Tuller med meg. Fant jeg en ganske kul plass her. Helt flatt. Her er det litt grann grunt, og så er det plutselig djupt. Og så var det ute i her det nappet, så det er i perfekt kastelengde. Så her får vi prøve litt. Det var første. Det er litt sånn katt-og-mus-leik med et par ørretter her. Noen av dem var faktisk grei størrelse på. Men nå var det selvfølgelig den minste som lot seg lure. Men, en ørrett. Bedre enn ingen. Vi får prøve å få noen til. Jeg tror faktisk kroken på lilleøren er litt for stor, så jeg skal prøve atomsilla, for den har litt mindre krok. For de er på, men det er nett så de ikke kommer over kroken. Så da går vi fra den. Til den. En mindre krok. Ser vi om det hjelper.
faktisk litt kult. På forrige sluk så var de på hvert kast. Atomsiller så ga meg en stor en sist gang. Den ville de ikke ha i dag. Så vi får gå for noe annet. Vi får se litt her. Fatt ut at jeg skal se om de biter på igjen med en gang nå. Bare for å liksom se om det er sånn det fungerer. At det bare er den de vil ha i dag. Ikke helt. En liten en, men oppå lilleøren. Så de vet hva de vil ha i dag. Atomsiller ville de ikke ha. Løye, hvordan fungerer. Det var dagens fineste. Så røyk. Det var minnekortet på GoPro'en stappfullt.
jeg måtte bruke mye tid på å ta alt inn på telefonen. Så da har egentlig GoPro'en og telefonen bare stått og jobbet. Imens så har jeg fisket. Jeg har fått flere også, men disse her kroker jeg såpass stygt at de måtte tas. Så de får jeg ta hjem til mamma og pappen, så får de ha de til kvelds. Stekt ørret, det er ikke feil. Men nå har betet gjedd seg litt, så jeg lurte på om jeg skulle gå over på vattnet over her. Det er jo samme vattnet, men bare gå over der og ta noen kast der også, og så lurer jeg på om jeg skal padle tilbake bort til brua der som jeg kom. Da blir det kortest mulig vei å gå tilbake. Så det er egentlig planen. Ta et par kast der borte, og så padle tilbake til brua, og så tenker jeg vi gir oss for i dag. Bikka 20 000 skritt. Så det er mye going og trasking i dag har vært. Mye preiking har det blitt. Det er vel ikke den beste filmen jeg har laget dette her. Men det ble noe litt fisk til slutt. Om ikke så alt for store, så er det noe fisk. Så vi får ta noen kast der borte, og så tenker jeg vi gir oss. Nei, liten en. Kroka i øya, så den får vi ta og den var noe liten uansett. Litt store saken. Det var litt dårligere bet her i dag enn hva det var sist gang. Men solen står jo på og alt her, så er vel muligens litt bedre ut på kvellingen, kanskje. Vi tar et par kast til, og så tar vi og padler oss hjem igjen. Hva tenker jeg vi gjør oss for i dag? Da ble fisk til slutt. Ikke noe store greier, men helt greit. Jeg sitter nå helt på tampen og tenker på dette røyrfjellstjørnet som jeg ikke fikk kommet meg opp til i dag. Jeg sitter og ser langs hele her egentlig. Og jeg ser, eller ser og ser, jeg tenker at det bør jo gå an å egentlig bare gå
rett opp. Der tror jeg skal gå fint. Altså det er jo tungt så et. Ja, men da tror jeg skal gå helt fint. Å gå den veien der. Kontra å måtte gå der jeg gikk. Da hele veien inn der, og så opp der. Og så skal du allikevel helt inn igjen her en plass. Da må det være bedre å ja, gå ned her. Over her. Over der. Og rett opp her en plass. Alt ettersom hvordan det ser ut oppi der. Men eventuelt ta pekkreften rett over her, og så kan du ha pekkreften på vattnet der oppe også. Jeg tror det er stort nok til da. Så da får bli eventuelt en annen episode, men en ting er nå å komme seg opp. En annen ting er om det er fisk der i hele tatt. Jeg har jo mine tvil på det egentlig da. Men det hadde vært tøft å sjekke det ut. Så vi får se hva det blir til. Det blir nok mest sannsynlig ikke i år. Kanskje neste år en gang. Så nå tenker jeg vi tar og padler oss hjem igjen. Og det er ikke den beste episoden dette her. Men det var en del utforskning også. I denne episoden så vet jeg jo at her er det fisk i Nettstad Sotavoldsvatnet, så da fikk vi noe med litt fisk også. Så da er det egentlig bare å padle hjem igjen og komme seg ned til bilen. Så snakkes med i neste episode når den kommer. Så får vi se hvor den fører oss. Takk for at dere så på. Leave me home.